Jeg har jo jobbet med det her ganske lenge nå, og jeg må jo si det her, det gjør noe med det. Vær med og se at ungdom får det til, og det varmer godt, altså. Det er ingenting som er bedre enn det. Her på Havnø jobber jeg som teamleder, og det har jeg gjort nå litt over 20 år. Viktigste oppgaven min her er å følge opp familiehjemmet, eller fosterhjemmet da. Å følge opp familiehjemmet og koordinere tilbudet til barn og unge. Kan veilede over telefon, vi kan komme hjem i kriser. Uansett om ting fungerer bra, så har vi de faste oppfølgingstidspunktene. Og det har jeg fått veldig god tilbakemelding på, at familien er godt fornøyd med at vi er der. Og de føler at vi jobber som et team, for det er alfa og omega her. Det er jo barn og unge som har annen problematikk enn hva de er vant til fra egne barn. Og det er veldig fort gjort å sammenligne, men det er noe annet å greie å jobbe profesjonelt utifra det da. Men det åpner jo nye veier, blir kjent med seg selv på en ny måte, og de føler veldig utvikling, liksom personlig. Jeg er ganske sikker på at hjemmet mitt har formet meg på den personen jeg er i dag. Foreldrene mine er omsorgsfulle og folk med lang tålmodighet, og har vært fosterhjem i mange år. Og selvfølgelig har det påvirket meg i forhold til hvem jeg er i dag. Velkommen inn! Kaker å gjøre, ja. Går det bra? Jo, det går bra. Skal ut på skolemøte nå etterpå, skal jeg ha en samtale med ungdom. Til slutt i dag. Så det blir bra. Hvordan var det for deg når vi ble fosterhjem i Havnø i dag? Det var litt spesielt da, med å få en ny inn i den faste ramma som vi hadde. Vi har vært fosterhjem i nesten 20 år. Vi har fått god oppfølging og veiledning, og synes vi har vokst på oppgavene. Jeg har jo helt klart lært at det er lurt å være tålmodig. Og tenke hva som er viktig for de, ikke hva som er viktig for meg. Når du ser at et barn som bor hos deg klarer seg bra og gjør fremgang og sånn, så er det en veldig god følelse og godt å være med på. Akkurat nå er jeg på vei til en skole hvor en av ungdommene jeg følger opp går. Så skal vi ha et evalueringsmøte om hvordan siste periode har vært. Jeg tenkte vi skulle la turen på Ringsøysene. Da vi prater her, går vi bare en liten tusle litt. Jeg tenker det som er viktig i forhold til barn og unge er at de har jo møtt mange voksne som skal forstå seg på og sånn. Det å skape en relasjon og kunne være trygg og være troverdig for dem. Jeg er full av følelser, det er jo, følelsen er jo uttrykk for et behov, og det må vi ikke glemme. De barn og unge som kommer til Havnøy har jo opplevd masse vondt. Det viktigste for oss er at vi kommer til trygge, gode og snille familien som har litt ekstra med tålmodighet og er rause, som kan bidra til at disse barn og unge får en god og verdig fortsettelse på livet.